den måten vi satte inn tabellen fra Excel på i forrige video, gjør at det ikke oppdaterer seg her om vi gjør endringer i Excel-filer. For å få til det, så gjør vi det samme som i stad. Vi kopierer. Lim inn utvalg. Regner ut objekt. Og lim inn kobling. Så går vi tilbake i Excel-arket og endrer for eksempel vekta der til 12. Høyreklikket, oppdater kobling. Det skal i utgangspunktet skje automatisk, men det er jo ikke alltid det fungerer. Vi kan også sette inn tabell som bilde. Kopiere og lim inn bildet. Da får vi bildeformatet, og vi kan ikke gjøre noe annet med det. Det er også to måter å lim det inn på. Det er vanlig bilde, som vi gjorde nå. Så har vi noe som heter punktgrafikk. Forskjellen er at når det er punktgrafikk, så vil ikke så skjer her, så når du forstørrer bildet, så vil det ikke bli klart da. Det er det eneste forskjellen på punktgrafikk og vanlig bilde.